Den ultimate hamburgeropplevelsen skal vi prøve å lage nå. Det er en god del ingredienser, så du finner de nedover her. Men har du lyst til å prøve en dag du har god tid, så prøv den her, for at den kommer til å sette som en kule. Ja, dette blir drømmelørdagen. Det er helt bombesikkert. Vi skal bruke masse ingredienser som inneholder naturlig umami. Og umami, det er jo den femte smaksansen, rett og slett smaken av protein og smaken som fremhever smak. Så vi kun bruker ingredienser med masse umami, og så får vi det sammen med den burgeren og det burgerbrødet, så skal det bare... Og de ingrediensene som inneholder mest naturlig umami er parmesanost, så vi skal lage chips av parmesanost. Sopp inneholder masse umami. Tomatkjerner inneholder masse umami. Og sist, men ikke minst, sojasaus og sennep inneholder masse umami. Så dette skal vi sette sammen til en burger som bare skal bli helt rå. Ja, det blir helt vilt. Så da begynner vi med parmesanchipsen, så vi får den i ovn. Det er rett og slett å bare rive litt parmesan, og så enten legge det opp i en ringform, eller forme en ring fint på plata. Da kan du godt la den gå litt utover hamburgerbrødet. Så skal de få lov å steike ovnen til de, du ser den skifte farge chipsen helt igjennom, og da er den sprø og god. Og pass på at du ikke har de for tett, for da kan de fort smelte i hverandre. Da setter vi bare de i ovnen. Perfekt. Her er det egentlig ikke så viktig om det er 180 eller 220 grader, det vil bare ta litt lengre eller kortere tid. Så tomatene, og det, vi skal få den smaken av tomaten til å bli enda mer konsentrert, og her er det jo allerede noen fantastiske tomater som vi kutter på tvers. De kokkene vi kaller det her for semitørkede tomater. Det høres jo veldig fint ut i menyen, men det er rett og slett nesten som soltørket tomat, bare at vi tørker det ikke så mye. Og da skal vi drysse litt sukker over, og litt salt. Sånn. Og da skal dette stå i ovnen, 120 grader, i cirka halvannen time, til de tørker inn, og du får sånne semitørka tomater. Så de her har fått stått i ovnen i 1,5 time på 120 grader. Du ser de begynner å tørke litt sånn inn. Det vil bare gjøre at smaken av tomat blir enda mer konsentrert. De her de kan holde i kjøleskap, og så kan du bare ha litt olivenolje over, og så holde det i hvert fall en uke. Da er chipsen i ovn, og tomaten er klar. Da skal vi lage stekt sopp med litt soja og sennep. Mer konsentrert umamismak vil du aldri klare å få. Da har parmesan fått stått i 200 grader i 6 minutter. Da ser de veldig fine ut. Oh. Da ser man at helt... Det lukter skikkelig digg. Helt ytterst begynner de å få en sånn liten gyllen farge, og det pleier de å være ferdig. Da har vi kuttet champignongen. Og så har vi portobelloen, som er det neste. Det som er litt smart når du driver med portobello, portobello er en veldig god sopp, men alle de der skivene inni her, de må man prøve å ta bort, hvis ikke så blir alt svart. Uappetittlig. Ja, det sitter vanvittig med farge, så hvis du steker den fine hvite champignongen her, så blir den helt sånn svart og ser ikke så deilig ut. Da har vi skrapet ut det sorte. Det er de færreste som steker sopp riktig. Der er det tre ting du må huske på. Nummer 1, panna må være glo varm. Nummer 2, ikke ha for mye sopp i av gangen, for da begynner panna kald, og så begynner soppen å koke. Og nummer 3, ikke rør for mye i soppen. Når du har hatt soppen i, så la den ligge, få en skorpe, og så snur du den. Snur du den for ofte, så blir det for kaldt i panna, og da begynner soppen å koke, og det blir ikke stekt sopp. Nei. Så bruker man en olje som tåler veldig høy temperatur. Og så kan man heller tilsette smør hvis man vil ha det, den smaken i soppen etterpå. Det som skjer med soppen i starten av steikingen alltid, det er at han trekker til seg alt fettet. Så man må ofte ha litt godt med olje når man steiker sopp. Og så venter man også med å ta saltet på, for saltet trekker ut fuktighet av sopp, som gjør at den igjen begynner å koke. Så det tar man på helt til slutt. Når dette er ferdig stekt, så skal vi bare vende den i soya og sennep. Og den enkleste måten å gjøre det på er rett og slett bare å blande soyaen og sennepen først. Du lager som en vinaigrette? Ja, på en måte. Så da tar jeg soya i en skål. Og siden vi bruker ganske mye soya i soppen her, så trenger du absolutt ikke ha noe salt på soppen, for det er jo så mye salt i soyaen. Så bare rører det rundt, og så skal vi ha noen spiseskjeer her rundt soppen. Sånn, da tror jeg vi kan kaste rundt. Ja, litt mer olje. Nå ser dere han har sugt til seg alt fettet i panna. Da har jeg tatt på litt pepper, og så tar jeg på bare et par spiseskjeer av soya og sennepen. Rør rundt. Ferdig.
Da har vi soppen klar, vi har tomatene klar, vi har chipsen klar. Da skal vi bare lage en chili-mayonnaise. Det kan du enten kjøpe ferdig faktisk fra oss i Flying, eller så kan du lage den selv. Nå har vi stekt hamburgeren. Den står i ovnen, og nå skal vi lage en chili-mayonnaise som skal være med å gjøre dette her helt kongedigg. Her har vi sriracha. Det er en skikkelig spicy chilisaus. Det går veldig fort da. Ta litt mayonnaise og blande litt chilisaus. Chili mayonnaise. Da er vi klar til å montere, og alt dette kan du gjøre på forhånd. Du kan lage chili mayonnaisen på forhånd, tomaten, chipsen, burgeren, brødet, soppen. Alt kan du gjøre på forhånd. Så nå er det brunet en burger og satt den i ovnen. Den skal stå der i 3-4 minutter til. Og så skal vi montere herligheten, og det kan vi egentlig bare begynne med nå. Så da tar jeg et av burgerbrødene og deler det i to. Og så setter jeg på en tørr panne uten noe fett, bare for å sprø det litt opp på innsiden. Sånn, da har den fått vidt skjerpa i en tørr panne, og den er litt sånn sprø og deilig. Og så kan du få lov å ta på en god skje med chili-mayonnaise. Og så kan du få lov å ta på litt sopp. Da kan du få legge på hamburgeren. Og så kan du få legge bare noen tomat her. Så legger vi chipsen oppå der, og helt til slutt. Kronen på verket. Du skal ikke ha på sånn, en såkalt syrlig dressing Thousand Island, da? Nei, det skal være sånn. Spises med kniv og gaffel, uten pommes frites. Kun det der. Helt perfekt. Kan vi et nå, eller? Nå kan du spise.